Christian Alice. Har du sett vår skole på toppen? Skogen som paradis. Har du sett? Det bor drøyt 3000 mennesker i Blystadlia, og svært mange av beboerne møter opp på fellesarrangementet som arrangeres. Møter folk fra hele verden når du rusler rundt. Vi fra byen i skogen, fra byen i skogen, fra byen i skogen. Velkommen hit til oss, vi fra byen. Skogen, fra byen i skogen. Velkommen til vårt mikrokosmos. Du fager, du vakker. Ia, ia, Blystadlia. Du fager, du vakker. Og vi elsker deg. Hvert ord, hvert blikk og hver handling har skapt veven du kan se. Det en vakker vev med farger, og i den du med. Vi fra byen i skogen, fra byen i skogen, fra byen i skogen. Velkommen hit til oss, vi fra byen.